Hei, jeg heter Nina. Dette mitt syrom, og velkommen til serien min, Nina Syrom og verdens beste sybok. I dag skal jeg vise deg konseptet med hvordan du syr en motfold i et stoff. En motfold, det altså en fold som ligger mot hverandre. På engelsk så kaller de det en boxed pleat, altså en boksbrett på en måte. Pleat, det jo legg. Og det hovedsakelig to måter å sy dette på. Du kan ha den på utsiden, og du kan ha den på innsiden. Jeg ser ofte på damebluser bak ryggen at det er en ofte på utsiden. Jeg ser ofte på forstoff i jakker at det er en på innsiden. I tillegg så kan du sy den kort, altså at den ikke er sydd sammen oppi her. Eller du kan sy en liten søm nedover, sånn at du har litt mer fasong øverst, og så kommer det vidde her nede. Uansett hvordan du syr det, om du syr det inn eller ut, så blir jo resultatet i et plagg det samme størrelsesmessig. Så det er egentlig en smaksak om du vil ha den på utsiden eller på innsiden, hvordan du syns det blir. Du finner som vanlig nedlastbart ark som følger med denne episoden av verdens beste sybok, så jeg anbefaler at du laster det ned. Jeg anbefaler også at du syr to prøver, og at du etterpå syr de inn i, eller lagrer de i din egen utgave av verdens beste sybok. Så begynner vi å få et fint bibliotek der snart. Vi går i gang. Felles for alle motfolder, det er det at du har to stykker med stoff som skal sy sammen, hvor det ene er bredere enn det andre. Det er mange steder du kan bruke en sånn effekt, for du får jo en 3D-effekt på stoffet ditt da det kommer til å pose seg. Det er ofte brukt bak i ryggen på skjorter. Både damebluser og herreskjorter vil dere si at der er de ofte sånne motfolder et lite sted under skulderen, for å gi mer vidde til plagget over hoften og livet. Vesker kan ha det som en fin effekt for å få volym, for eksempel på lommer, blir veldig stilig. Jeg har også sydde bluser som har en slik motfold midt foran, som gjør det samme som den på bak. Den vil gi mer ledighet til plagget da, over magen, over fronten. Så er spørsmålet, hvis du har to stykker, og jeg mener jo at dette bør du sy en prøve på bare for å ha sjekket. Hvis du har to stoffbiter som har forskjellig lengde, hvor skal du da lage folden din? Dette er den minste delen som jeg skal sy fast rett over. Og dette er den største. Så jeg legger de side ved side, og så markerer jeg da midten på det øverste stykket. Der. Der skal jeg sy en søm. For når jeg gjør det og bretter ut sånn, så vil disse være like lange. Vi kan sy sammen de rette mot rette, brette opp, og få en motfold. Denne motfolden kan vi sy på flere måter. Vi kan sy den slik at den havner bak. Sånn. Vi kan sy den slik at den havner foran. Ups. Sånn. Eller vi kan sy den sånn at den havner til ene siden. Av og til vil du se det mest brukt egentlig i fôr. At den ligger sånn. Da gjør du det med fôret for å få ekstra vidde i fôret. For fôret skal være videre enn ytterstoffet på ytterplagget ditt. Men jeg liker i fôr også å ha den som en innerfold. Sånn at det blir symmetrisk. Når vi skal sy denne, så er det også et par måter å gjøre det på. Det kommer helt an på hvordan du skal ha det etterpå. Hvis vi har 1 cm sømhånd her, da tegner jeg inn centimeteren min, bare for at du skal se det. Sånn. Sånn. Hvis vi skal ha 1 cm sømhånd, og du ikke skal se at den er sydd sammen, da syr jeg fra der til, og så nesten ned til centimeteren min der. Av og til syr jeg litt lenger, og så plukker jeg opp de stingene etterpå.
For når da syrfesten etterpå bretter tilbake, så får vi ikke noe sting nedover som holder motfoldet på plass. Den holdt på plass i at den sydd sammen, men du ser ikke noe. Av og til så kan du sy det som en effekt et godt stykke ned, og da vil den være sydd sammen lenger ned. Men det letteste nå er egentlig å vise noen eksempler ved symaskinen. Så hvis vi begynner her da, hvor jeg har begynt, og så syr vi et lite stykke ned, og så lager vi en motfold midt bak. Det som også er lurt å gjøre, det er å markere nå hva som er midten av motfolden, og ofte da så klipper jeg et pittelite hakk helt ytterst i sømmene, der som er midten av det, enten fôrstoff eller det stoffet jeg bruker. For da kan jeg styre etter den etterpå, når jeg skal brette dette på plass. Nå har jeg markert at jeg skal sy ned her, så jeg gjør rett og slett bare det. Og det er viktig at du syr rett, det er kjempeviktig, så du må ha noe å styre etter. Og det er viktig at du fester. Sånn. Nå har jeg laget dette for at det skal bli en motfold på innsiden. Og jeg har klippet et ørlite hakk her. Det hakket skal jeg nå brette, sånn at det ligger midt på den sømmen som vi sydde der. Og nå er det fint å finne strykejernet. Du stryker, jeg syr. Nå legger jeg neste bit over. Vi har fått en fin motfold som er litt langt nede. Avstanden på den første sømmen du syr, den gir jo størrelsen på denne sammensyingsområdet. Så hvis jeg hadde bare sydd sammen helt oppi her, så hadde den splitten her gått helt opp i sammensyingspunktet. Ofte når du syr sånne motfolder, så er det vanlig å sy en stikning etterpå på det øverste stoffet. Ikke her nede, men her. Da skal jeg vise hvordan du kan sy en motfold som kommer ut og ikke går inn, og som bare festet opp i sømmene. Da gjør vi det motsatte. Bretter vi fold ut, og så må vi finne hvor lang den skal være, for den skal det være der. Og så må jeg markere her akkurat midten av stoffet mitt der. Sånn. Og nå syr jeg en pitteliten søm som bare kommer til å gå inn i det øverste sømmene. Er det nok? Ja, det er faktisk nok. Så bretter jeg ut. Jeg bretter det fra hverandre og lar der hvor jeg har klippet. Det må møte midt på sømmen som jeg hadde under her. Sånn. Og så er det lurt å stryke, så legger vi denne på rette mot rette. Sånn. Så ser vi det. Her, nå, så er denne her motfolden vår, den er løs og ledig, helt opp i innsettingspunktet. Vi ser det best fra baksiden her. Og her ser det også hvordan det ville sett ut, hvis vi hadde sydd denne på samme måten, helt oppi. Jeg har gjerne i kåper, hvis jeg syr fôr, så syr jeg gjerne denne litt ned noen centimeter, og så setter jeg på en merkelapp der. Da får jeg jo låst den.
Her også så er det lurt å sy en liten stikning. Sånn. Og da har du to nye lapper å sy inn i verdens beste sybok. Jeg håper du synes dette var interessant. Jeg håper at du har lyst til å gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi neste søndag til nye filmer. Ha det bra!